God kvöld. Hjertelig velkommen av møte etter kvöld som vi strømt ur Ebenezer. Vi får synge oss ikke sammen, og vi får høre et år på fram til dere. Og hjertelig velkommen begge tid som sitter her i førjen og tid som kring knøtten og lusta. Hjertelig velkommen. Vi får begynne ved sannsjonen, Djervor stod av sannlagslei. Om onker innskjer fylkja vi i bøtjene så nummer 872. Vi nå ikke sang på Guds folks. Djervor stod av sannlagslei, hjerta som rødt. Fram av strøyn om ei, men fast som Daniel stad. Tårer to som Daniel, eina standa her. Tårer sannleika du fylja, hver jeg leita ber. Men går sterkur med vår sveig, ta i mest skal kom. Ta han sa hin herra leik, mot vrajum futjen dom. Tårer tu som Daniel, eina standa her. Tårer sannleika tu fylja, börja leita ber. Goliaten fattla må, 4 000 kan. Eina her vi gode stå, og luida berstå han. Tårer tu som Daniel, eina standa her. Tårer sannleika du fylja, hver jeg leita ber. Alt du sannleiks merke hatt, ta i struje brann. Stenor slatt ta mysker nått, og vind som Daniel vann. Tårer du som Daniel, eina standa her. Tårer sannleika du fylja, hver jeg leita ber. Og vi talte av fram å synge, og vi synge 2 kår. Derfor 845. Jeg ønsker at tjene Jesus som vi har endurfødt. Synge endelig vel vi her som til det støtt. Jeg ønsker at tjene Jesus som vi har endurfødt. Hans kærleike hevur hitta upp mot hjärsta som fyrver flöt. Mina tøy og minar gavur, ei spitla vil som avur, vil færa Herran sender med. Tøy ein vite vil vera som kan just til andor bera, og kan beina til av frels og vem. Og ta neste her kommet god, mot offer bere fram. Og han nummer 894. Her kommet god, mot offer bere fram, og alt mot lov skal halkast helt til tøyn, men fra til tøyn god. Han vånen fann og ter, endur nødjar med.
stormen hånd du stiger og I trygg vi stevne moter du vald at handan kross og strøy ein den her lykur skal vera her. Ja, og den Charlotta for å ha en bøn, så skal jeg lese noe på ur bønarløtene. Og jeg minnes til de som ferdig ut at på evangeliet har givet at la sånne tog til det. Vi skal lese her Danmarsk kristna stova, Dora og Nils Paule Nønstein, bøttene Sigrid, Tølvar, Andreas 11 og Kristina Nudj. Etter 13 år i versten under kristna stovo, kjenner vi Herren leie okkon attor til førja. Tøyen hever vært sikningarøyk, og vi er takk som fire at jeg har haft lot og i tjenestene mellom føringar, for samfella vi nekvar utesetter og godt samstarv vi samverska folk. Tid her heima hava bie for okkon og stola av imsan hot. Takk for det. Halti og at bia som vi søkja Herrans løslo. Nils Pauli heldur også som leiare for kristna stov og en tøy, og kommer at ferast til Kjeppmannahavnar. Vi skal få lägga oss løtene framfor Herren i bøn. Fær i himmelen, vi takkar deg fire, henta mulig kan vi til hava Herre, komme sammen henta hatt, synge om te og høyre om te, Herre. Takkar deg fire bådskapen som vi skal høre i kveld, og be deg om at du skal sikna til okkon, sikna til Jakob, og gjøre hun årene i munnen som du vil til skal komme til okkon, Herre. Og vi ønsker å lette okkar land og folketunner henter, be av østene for Dore og Nils Paula nå til å komme hjem. Herre, at du skal sikna deg, du skal vise tømmen og løye deg, Herre, det som du ønsker for deg nå. Vi takkar deg for alt og be at du må sikne seg løtene i Jesu navn. Amen. Så får vi sammen av Sintjator. Vi får Sintjan Marsjeien og trus i bøtjene. Frøsta og rønt vid undrande spyrja. Det vi er fletjer i Gjørst og Pedro Haberg vid tort. Frøsta og rønt vid undrande spyrja. Kvøy det så, kvøy helmar det ei. Medan vi søkja, åndor at liva, spart og teg enka, og ratta lai. Langur og lai vid svær skulle få. Langur og lai her skilja vid kvul. Mot kære brøver stoi ut i ljøse. Vi skilja alt stokk ut av tøy. Tryggver til dejan, sier min Herre, struja og boja, enn eina tøy. Mea vid menn, te virur som åndsje, ta vid god stegin, truna inn ui. Langur og lai vid svær skulle få. Langur og lai her skilja vid kvui.
kære brøver, stod ut i ljóset, vi skilja alt stokk ut av tøy. Kjøtt kjemur Jesus, kjemur ui skunnen, løster hver gata, sværa hver skvøy. Ta ui vi suja, Herran her heima, vi skilja alt stokk ut av tøy. Langur og lei vid, svær skulle få. Langur og lei, her skilja vid kvøy. Mot kære brøver, stod ut i ljóset, vi skilja alt stokk ut av tøy. Nu har jag ett Jakob Gottfried tala. Gör så väl. Ja, gott kvöld. Og velkommen til deg alt som la ja. Brottet ur skriftene som vi har fyrir okkur kvöld ur Apostlasøvne kapittel 4 fra 1-12. Apostlasøvne 4, 1-12. Iverskriften Djarvur kristendommer. Djarvur kristendommer. Og vi får suttje her på en hvordan den første samkomman for å møte det første søknene. Og derve det om neka som vi suttje tøyla og jese parten av apostlasøvne som greier i. Og det ikke løy at bibellærer Martin Lloyd-Jones nøyter orangene Courageous Christianity, altså djarver kristendommer om akkurat dette. Det er også om dette tøyerskeiet som hese første kristne i, så det er ikke greier i at jeg selv faktisk og herbeint i akkurat samme tøyerskeiet. Og livet tøy i middelen første og ære kommer Kristus her. Og livet part av hese store frelseatlan Guds som hva det hent åren at Jesus deier og at Jesus risen opp og at Jesus sitter ved høyre hånds færsens. Da Jesus var færen til færen sendte han hele andan nyer og som byrja i samkomna. Hele andan som skulle være tja samkomne og i samkomne. Det som hendte virkelig at det er at verk Jesus er som han var byrja over held fram. Og dette var just vi kraft hele andans men i djøknen samkomna. Dette kommer grundrast av. Og lykka fra det første prædikene Petrus i kapittel 2 i Apostlasøvne så tykker om hvordan samkomman vekser til 3000 som kommer til trykva Jesus. Hva så i samme tøyaskeie, kan man säga, så det hese i begynnelsen. Og sammenhangen til han at en dagen stått etter at det 3000 var kommet til trygg og greier enn i Jerusalem til 17. part av denen, 18 klokken 3. Peter og Johannes, der jo i tempelen, og i tog som vi kallar Sølgång Salomons. Og det som der akkurat har gjort at her, og i navnet Jesu Krist, Nazareans, har grøtta en
mann som har lämmen ur målivet. Det som jeg har gjeknet rundt og leip og lova i gode. Og da folk ser dette, reas det faktisk og undrast. Men da Petrus her undrande folkene, så han skjøter at frasida seg ærna og peika av Jesus. Og han sier, nei, det er god. Det er god som har givet tjenere sønnen Jesus dård. Og Peter helser av fram og for å prædika evangeliet om Jesus Kristus for falsen her i tempelen. Det er plassen som var Høvsborg, tja prestenen og tja sadikeren. Og han begynner å vise hvordan de hadde vreka Jesus. Det var best vika fra måneden hva de hadde råpt. Borste vi hånden, krossfestan. Og Peter sier det såleis at tid avnokta i hin heilaja og hin rattvisa, og høvding av lusins dro på tid. Men så sier han, men god reiste han opp fra henne degen. Og Peter helser av fram og sier at det som er viktig å lese træt, det som vi leser i kapittel 3, vers 19, det som er nøyet å gjøre at han har hetta til feir til anna sinne og vende vi, så syndet tikkere kunne være utstrykket her, og lovkunner tog koma fra Asjans herrans. Og det sørste som vi kan høre Peter sier, og han kommer til teksten der, han sier til jødene, til tikkere først sendte god tjenersøn. Ta han røstjan opp til kvæd, til å sikna tikkun. Ta i ene kvør tikkere vende vi fra ildverken, sønnen. Så kommer vi til teksten i det, kapittel 4, fra vers 1. Medan tar nå tale til folket kommer prestene og høvesmæren for tempelet og sadikerne og at her. Det var ytterligere om at her lærte folket og Jesus kunngjørte opprøstene fra henne deg. Så løttet her nå hånd at her og settet der fast der inntil den etter. Det var langt kvöld. Men många at heimon hadde hørt året kommet til trunna, og tale månene var nå 5.000. Da en etter sauna så raherrar og henne eldste og henne skriftlærde tarda i Jerusalem. Eisen i Annas, høvdsprester og Kaifas, Johannes, Alexander og atler og i våre av høvdsprestaat. Tar låt å leie tar framfyrir seg og spurt her. Vi kvar i kraft, eller kvar i navnet har tid, gjørst dette. Da sier Peter Vittar, filter hele antannen, tid, raherrar og eldste folksins. Vi tar at vi til det er tikkene til avhøringar for velkjær mot 20 manne, hverjen han grøtte vi, så skulle tid og alt Israel vita at det vi navnet Jesu Krist, Nazareans, som tid krossfeste, men som god rast opp fra henne deg. Vi hånden til at hesen stender frusker for egen tikkere. Han steiner vrega være av tikkene som bygde, men som våre hoddensteiner. Og frelsa ikke i nøkron øren. Heldur ikke neka annan navn under himmelen. Givet mittel mennesker som vi skulle være frelst vi. Det som her løypa av Peter Johannes, men der stand og prætka, det der religiøse leierne. Og faktisk standa der prætka evangeliet just av der arbeidsplasser, kan man säga, templen. Og der var det hese prestene for det første, som god har utvalgt til at jeg tjenes i tempelen.
Så stendte en husmann för templen och till man kan säga ganska tempelpoliti och huvudmyndlägga näst under husprästen. Och så stendte Saddukeerner. Saddukeerner är särliga kända för att lära att det är önsken uppreist från dejen. Bibelläraren John Stott säger sålas om Saddukeerner att här var det den roande bolkeren och tog ryke eller mikvande elstattene. Och politiskt så slaskade det här för romvärjan och gingo in för samstarvittar. Teologiskt eller atronalia tror här att Messias tog en långa börja i Makabera tog. Så tar så inte vanta i en Messias eller en Kristus nu. Och som sagt så är nog det här lärarna om uppreisen till dig. Så bådskapen till apostlen är en höttan till det här bäg politiskt och teologiskt. Så heter den religiösa elitan som löper av Peter Johannes. Det här är ytterligare ständigt det. Det här är upp öster om att apostlarna lærte folket og Jesus kunnkjørte opprøstene fra henne deg. Så reaksjonen til Taimon, det er ikke årsak av som mannen som nå stender og kan ganga, som er lemmen i 40 år. Man kan si årsaken til Tara, at det er så ytterligere er två ting. For det første er det navnet Jesus Kristus, Nazarearen, og gjør en leie er det kunngjøringen av opprøstene fra henne deg. Hesen samme Jesus som tar stuttsøyan for at det finnes i avrettet igjen, han vil nu kunngjørte at han er løyve. Så det letja hånd av her, han takker der med makt, og seta tar fastar, til den etterstendte at det er langt blivet sent. Utsöknen kan man säga är börja. Lukas som skriver detta, han styckar av och vill ha också vita till att apostlarna är styckajer, men att året har framgångt. Har Peter Johannes är sett faster så är årgods inte sett fast. Så vi läser i vers 4 detta att men många av Taimon vi hade hört året kom till trunna. Och tale av mannen, det alltså omframt kvinnor och barn, var nu om 5.000. Haldra avvärt att hitcha efter hur Lukas åra sker. Hur kom i hese många till trygg? De hörde året och kom till trunna. De hørte året og tog imot til hjertan. Til en kunngjøring kvar fram av evangelien, til en fætan og en samfunning hent, og til en fakna av henter, en aksept av bådskapen henter. Og til en personlig samfunning og en støvtakan, ta endeføyer hele anten mennesker. Vi så ikke hette i kapittel 2 i første røve Peters. Han sier med landet dette i kapittel 2, vers 21. Og så skal være at hvert han som kallar navn Herrens skal være frelster. Og i vers 41, at han har livet å tale, stender dette at de som nå tog vi ørnen, var døpt. Og han der en løtsa træt og om 3000 saler. Det er början. De som tog vi åren var så igjen døpt. Det sender eisen at det var mange som hørte og kom til trygg, men ikke ødel. Det var mange, men ikke ødel. Det er så løs at de glede bådskapen om Jesus kunngjørte, så det opplever kun enstakken,
om en vil ta motor frelsene, og det er alltid, eller tidsja vera at folk stande i motor og breka Jesus. Nå den etter byrjar avhøringen av Petri og Johannes. Den etter saunast atter jeg ser, så kan kalla det religiøsa elitan, til råherrar sender, til henne eldste, henne skriftlærde, høvdspresteren Annas og Kaifas stender her, Kaifas i versjoner Annas, og så var det tvær menn som heter Johannes og Alexander nevnte, og alle her høvdsprestat. Man kommer ihåg at det er ganske just den samme bolkeren som er avhørt og dømt overattvist Jesus til deg. Så hesser menn var ikke hver som helst. De kom inn og sette seg i en halvsirkel. 71 menn, lærter, maktfulle menn, og så gjennom vera Peter Johannes leiter inn, var fiskemenn og lærter. Og tar man stand i fyrir seg maktfulle mannen. At træet hesen her, så stender en med av træet i utføren. Det er en med som har læmen i 40 år. Han sitter reisen her. Han stender. Og avhøringen byrjar. Og der spyr jeg, vi kører kraft, eller vi kører navnet, har det gjort dette? Altså, hvordan har det grøtt denne mannen? Og det er som vi ser, religiøse myndeleggen her beint skal kanna og døme om hva det gynns fyrir skjer beint. Og så sendte dette at Peter sverar. Og en viktigere en tøyning av mye vimerking er filter av hele antanen. Peter sverar filter av hele antanen. Til dra herrar og eldste folksins, vi til at vi det er tikne til avhøringar for velkjær mot 20 manne. Om hvordan grøtte vi, så skulle til atler og alt folk usses vita at vi navnet Jesu Krist, Nazareans, som tid krossfesto, men som god vakte opp fra henne deg. Vi honom er det at hesen stender fruskur for deg inntikkere. Jeg husker om Peter, og i hesen stora vanta. Det er som folk, som sagt, som har dribbet Jesus. Har sina vanta, så får han ikke for at gjøtta Jesus Kristus som Herre. Havast, man kan si at han kunde ta ut for en hoksast at han kunde finne kjemelagne. Så Peter hoksa ikke om sitt egna forsvær. Han er avkarder, er avhørder. Han hoksa ikke om sitt egna forsvær, men han hoksar om at kunnkjera evangelium Jesus, eisne for hesson, einanfjers mannen som avhøyra han. Og så er han, vi hesson eisne bån Jesus er løyen, som han sier, tidskura vittne møyne. Og det sentrale løsene er, som han sier vidt der, til at tid atler og alt hus og folk Israels skal vite at det er ved navnet Jesu Krist, Nazareans, som til krossfeste, men så god vakte opp fra en deg. Og det er jo også om hans ting som han gjort der her. Han gjort der Jesus som kom fra Nazaret, så gjort han Jesus kom han i Holte. Og da han gjort Jesus som deg han, og krossfeste han, så han deg for synd. Og da han gjort Jesus som opprystende han, da gjort han Jesus som en sikrande mann. Tid drar på han, men god reiser han opp. Tid vrek av han, men god godkjente han.
så helter Peter av fram og for å sitere skriftene. Jeg husker om Peter fiskaren citerar skriftene for de skriftlærte. Og han viser da, han citerar Salma 118-22, som sier at, eller vers 11, at han steineren i veka av være tikkun som bygde, men som våren hodsteiner. Det som Peter viser da, det til at dette at her har vreka Jesus, det langt kunngjørst, eller profetera i skriftene. Det som skriftene som tar sier seg være eksperter i, og sier seg være verja. Jesus steineren, og vi vreka være tikkun som bygde. Men steineren som det vreka i, han våren hottensteiner. Hottensteineren aller helst en hottensteiner som bygningen blir bygd ut fra. Det er altså at man kan si at det er grunderleie under bygningen, eller byrjan. En annen tøtning av hottensteineren kan være at det er noe som fullfører bygningen. Boføren det så til at Jesus grunderleie, og han som fullkjemmer frelsegods til dere mennesker. For å slå det fast hva Peter mener vi, da han siterer Salma 118-22, så leser vi verset 12. Og frelsa ikke i nøkron øren, sier Peter. Heller ikke nære annan navn under himmelen givet med mennesker som vi skulle være frelst vi. Snæverskikkene en vanlig reaksjon på akkurat dem. Jeg tykker ikke at jeg har så døvende hoksa til, du tar to kjolver på ena frelse til for gode. Men det er jo som til en øyelig vanlig reaksjon og på akkurat her i årene til Peter i det, så trang skikkene. Et trang skikkene som kanskje fer at gjør at flere kristne ikke vilja kjennast ved Jesus allmänt. Folk vil ikke være stempla, man ønsker ikke å være stempla over, og slett ikke som trang skikter. Det et rak i det, som en skulle kalla progressive Christianity. Omsett til først kunne det være framborar kristendommer. Det som ligger ut i, det at man sier man kommet videre, man kommet langere. Man hanger ikke fast på disse opprunalige tøyingene av skriftene. Man kan si at man enda tolkar eller utviklar denne bådskapen for å få mer moderne igjen. Man tillegger evangeliet til en nutøyer anta eller rak. Det noe som snudger seg inn i evangeliske tankekommer. Her evangelisk tryggvande røyner som undan å være kallet trangskikt. De oppnår dette som undan ved å velge en mittlom ved. En kompromiss eller en tillian. Og vi har tolket av nutsjøn årgods, så det passer bedre inn til tøyene som nå Og ett av teimen, punktene som her til at jeg lærer til flere veil god. For meg det kristendommeren, men for det dere annet. For åken det Kristus, men for andre det dere annet. Så man veler og räkar ut fra årgods som det passar. Og enda mal at trygg okra skal ikke være
avstøyd. Det er også om avstøyd, så også om at det sanne evangeliet som Bibelen lærer, det stender i ansøkning vi det som Bibelen kallar heimen. Paulus sier i 4 Korinthe brevet 1, 3, hållais, Paulus, han sier, «Vit prædika Kristus krossfestan». Og så sier han, «Gjøten avstøyd og heitnikon dorskap». Så hese bådskaperen om Jesus krossfester, antingen blir mennesker ill, eller for det spotta. Og til sanken om Galatia, som hei hoat for atter til jødadomen, og som praktiserer et annet evangelie, et ørvis evangelie. Her sier Peter, i Galaterbrevet 5:11, såleis at, men jeg prøver, præter ikke en omkjøring, hvor vil ikke at jeg ta etter mer? Så krossen ikke avstøyt langer. Så dette evangeliet om at Jesus Kristus krossfester for syndråkere, reister opp okken til rettutskjering, og enda tørven til åkne venda vi, det er bådskaper som er heimen avstøyt. Vi kommer til denne hendan framborar kristendommen, denne middelveien som man skapar, så det er virkelig en oærlig handfæring av åregods, og en rangsnikvann av evangelien. Og det er jo som Paulus sier i byrjan av Galaterbrevene, så kunne ikke andre si enn at ene kvar kommer standa til ansvars i for gode, her som vi kjente. Jesus sjálfur i Matteus 15:8 vernjasner. Han sier om de religiøse leierne ta, de diskar med til ankjes vi til at læra lærdomar og gjøre menneska på. Det er bare en vever til god. Det er bare en som kan leie akkur god. Som 4 Timotheus 2, 5 og 6 sier. Det er ein god og ein middelmauer mellom god og menneska. Menneska Kristus Jesus, som gav seg sjálvan til løysegjald for ødel, til vittnesbord av tog syne. Det er også om henne god som har skapt himmelen gjør. Han har skapt alt som tidligere. Han har skapt menneske helt unikt og i myndsøyne. Skapt og ha samfunnet ved han. Det er så samme gode som åker menneske har gjort opprøster mot det. Og det er så samme god som ikke kunne fæta faktisk, som steg for utslett og retter og en bjerkende hånd. Og hentet han hånden i Jesus Kristus, sånne gods som har krossene bær dom og straff okra, for synd og avlydde mot skabar okra. Og så leis utvia i han okkon ved attilsyn. Hvordan skal hesson god godtaga nekran annan ved attilsyn enn til han veien som han sjálfur hefur gjort til reier. Og tog er det Peder sier til, jeg kan lese efter at frelsa er ikke i nøkken øren, heldur ikke nek annan navn under himmelen, givet med mennesker som vil være frelst vi. Det er ønsken Buddha, og det er ønsken Allah, eller Mohammed, eller negar annar. Jesus sier at sier Jesus, veveren, og sannleik til løyvet, det kommer ønsken til feiren åttan vi mer. Og bibellæren R.C. Sproul sier det, han er så avkjørt at han sier at om du er en kristen,
så eier du å være til reier at dodja fyrir hesa jottan. Om ikke, sier han, så spelar du religion og har ikke finnet fæter av sine gods. Arne for enda skal jeg, så det er en tøyan spørning man spyrja. Det er dette, hva kommer det derve fra som Peter viser her? Det derve kommer fra Heilig Andan. Peter var filter vid Heilig Andan da han tar seg her. Det er sannsvært det som Jesus sier, bare tar han betisen opp. Han sier, tid skulle få kraft, da Heilig Anden kommer i utikken, og tid skulle være vittne møyne. Så det å være vittne for Jesus er å løsle bonde sammen vi kraft Heilig Andans. Og dette er galt enn i det. Det er ikke mulig til å kunne at være vittne for Herren akkurat i egnar styrst. Det var Heilig Andan, utan han så er ikke noe å gjøre. Paulus i Efesos 5:18, han brukar dette her av være drusjen av vøyne som en målsetning. Han sier, det er ikke drusjen av vøyne, det er spytling. Han sier, nei, lete tikkun fytla av andan. Heilig Andan tykker bostad i hjertet når han tar en kommer til trygg for at man blir endeføtter. Men også må lete han, eller løyv hon av virka, og løyv i okra. Heilig Andan må slippe virka og løyven til åkken personlige, og i samkomne. For at året skal ha framgång, de skal føre et enda. Den første samkomne han visste derve, da de møtte motstave, eller ætsøkning for navn Jesus. Men man kan si at man må si at de praktiserer en djervan kristendom. Og lukka noen få ting som jeg kjenner hentan djerva kristendomen. Djerv kristen er fyllt av Heilig Andan. Ikke der ekna derve. Djerv kristen holder fast vid Jesus Kristus og er i honom lojen. Og djerv kristen holder fast vid opprona evangeliet. Et einfalda sann evangelium Kristus krossfester og risen opp og til rettforskjering. De holder fast vid og kunngjøre Jesus Kristus som eneste ved til frelse. Hetta som kan lese skriver åken til lærdom, og man sier at dere eier være som deg. Og da jeg sier så hukser jeg Torje. Torje eller Kanje. Hvis Heilig Andan slipper å virke løven til åken, så det er han som virker, så det er han som gjør derve, så det er han som eier ærena. Og slipper Jesus fram at gjøre verksut til åken åken. Peter sier i fyrre brevsønnen, han sier, taler anker, så taler han som årgods. Så leder jeg kunne være åren og trygg, og leder jeg kunne holde og vidslig fast ved opprona evangeliet, og leder jeg ikke skammast ved herre akkurat her, og løvnen. Amen. Jeg skal enda vi bøn. Hele feir dere. Kom fram for deg kveld her, og takk deg for et årtøy som du har givet oss her. Så må dere ha lyst av hva du gjør det i andre tøyen i begynnelsen av samkomne her, så undrast dere. Samsons er dette en av meddelallig etjan til åken herre. At du ikke leder deg færles etter,
at du ikke har sagt vi åkken færdig ut og vittne i deg egne styrke. Nei, du gir åkken andatøyen her i andan av være tjåkken, og være viken og være øyken her. Innskje jeg bygge hessa, så løter jeg bygge om at åkken må være mennesker, samkomma som lærte å fylle av andre tøynen. Så du slipper å gjøre verktøyt og løy vi okra og gjøre noen samkomma tøyner. For jeg blir for det og som her, og blir for alle time som løy av herre. Vi blir etter og innskje etter at hver eneste skal komme at kjenna til Herre Jesus, til som einaste vev til frelse, men eisne fullkomne vev til frelse. Du har gjørst alt fyrir gud. Det er for åkken teg om åter, Herre. Og hjelp åkken som har opplevd dette, har smakka hos god til Herre, har smakka at du er verlig. Hjelp åkken, Herre, at livet er livet, så vittne for til. Vi kærleg med ørene, Herre, hva er det bedre enn at andre som ikke kjenner til, skulle komme kjenne til. Hette viljetøyen. Sier deg takk for i Jesu navn. Amen. Talare, spelare og teknikere. Gjørs det mulig at vi kunne strømme møt. Vi får enda ved sannsjonen, fær arbeid gjev og given ver. Vi glede gode tjene to. Han er nummer 976 i sangbøtjen. Gjev og gjevin ver, vi glede gode tjene tu. Så strutt og Guds menn foran leien ei, hins saman nu. Fær arbeid frukten vissa tapir evig vinning Ai, men der provisa løna her. Men hva kan med vår gagna der? Mångsalen dør vid tøyna liv, halt utan ljósa myrskålai. Litt ljóse høg vekk virskap i, ber året fram og trøytast ei. Så glede om du en sal møtt, kjøtt endar struje kvillan er. Kjøtt skal du høyra Jesu rødt, og selur tann som trygg vår vær.